Det en stor ære å få være medarrangør på selveste FutureBuild-konferansen. Det liksom et av de store høydepunktene for oss som jobber med bærekraftige bygg og områder. Grønn byggallianse, for dere som ikke kjenner oss, et byggherrenettverk med utbyggere og bygningsforvaltere som har lyst til å være med på det grønne skiftet. Vi nå 55 aktører, både private og offentlige, som med i dette nettverket. Vi som Birgit sa, partner i FutureBuild, så FutureBuild viktig for oss. Byggeiere trenger forbildeprosjekter en til en for å se hva som mulig og for å lære av erfaringer. Og jeg tenker at FutureBuild selvfølgelig også trenger byggeiere, for uten byggeiere som vil, så blir det heller ingen forbildeprosjekter. Grønn byggallianse laget sist vår et veikart sammen med foreningen Norsk Eiendom. Dette veikartet det var 60 personer som var med på å utvikle. Og hensikten med det var å stake ut en kurs. Vi var ikke i tvil om hvilken retning vi skulle gå, men hva skulle til for å komme dit. For når man bygger og rehabiliterer bygg i dag, så skal de stå der i 2050. Og da tenkte byggeierne at de gjerne vil gjøre det riktig fra starten. Det veldig dumt å gjøre noe som da må bygges om og gjøre om på senere. Så de trengte noen råd, inspirasjon til hvilken vei de da skal følge og hva som skal skje dit. Samtidig så var dette veikartet innspill, var et av 11 veikart som ble overlevert til regjeringens ekspertutvalg for grønn konkurransekraft, som mange av dere sikkert kjenner, Ida Kreutzer og Conny Hedegaard. Mange spør seg så, hva driverne til våre medlemmer og andre byggeier som opptatt av dette her? Og jeg har derfor lyst til å vise dere, resultatet fra et forskningsprosjekt som Grønn byggeallianse har sammen med Høgskolen i Østfold. Kjetil Gudbrandsen, som jobber begge steder, han holder på med et prosjekt som heter Merverdien av grønne bygg. Og der har han blant annet kartlagt hva som drivere for byggeiere som ønsker å ligge i front. Og det som interessant her, synes jeg, det å se at selv om det mange direkte økonomiske insentiver, så det bedret omdømme som skårer høyest. Og det stemmer godt med det inntrykket jeg har når jeg ute og snakker med selskaper, både byggeierer, men også andre, som sier at jo, vi skjønner jo at dette nødvendig for å være konkurransedyktig i året som kommer, men vi gjør jo også dette fordi det riktig. Vi ønsker å kunne være stolt av det vi bygger og kjøre forbi og vise barn og barnebarn at dette har vi vært med på. Vi med på å ta et ansvar. Så man skal ikke undervurdere den biten. Det som også litt interessant å se her, kanskje, det at dette med leieinntekter. Byggeiere svarer at det med økte leieinntekter, det kan de ikke se at leietakere villige til å betale noe ekstra nå for grønne bygg. Det vil kanskje endre seg, og mange sier at de tror de møter lenger ned i veien. Men den som heter lettere å få leietakere, den skårer høyest. Og en forklaring til det kan jo være at man føler at dette etter hvert begynte å bli en hygienefaktor. At man faktisk tenker at det bare noe man har på plass for å kunne leie ut bygg framover. I dette veikartet så satte vi opp en visjon. Og denne visjonen det at vi når internasjonale og nasjonale mål i 2050. Vi har et stortingsvedtak om klimaneutralitet i 2050. Vi har Parisavtalen på veien dit 2030. Vi har et mål om å oppnå sirkulær økonomi, det vil si lukkede materialkretsløp, at vi utnytter ressursene våre bedre, som spesielt EU nå kommer en pakke på. Og ikke minst, vi slipper ut veldig mye miljøgifter i dag, så i 2050 så har vi en visjon om at det blir null. I tillegg så det en del trender som vi vet vil påvirke oss framover. Vi har en urbaniseringstrend, en befolkningsvekst, en digitalisering, industrialisering, delingsøkonomi og så videre. Så alt dette satte vi oss ned og sa at hvis vi skal nå disse målene i 2050, hvordan kan da hverdagen se ut? Og vår tenkte hverdag i 2050, det
det at vi ser for oss at vi lever tett I bilfrie byer. Bilen selvfølgelig utslippsfri, men vi ønsker å bruke de arealene til andre ting enn parkerte og kjørende biler. Energien den utslippsfri, både den som kommer ut av stikkontakten og fjernvarme og så videre, men allikevel så den en ressurs som vi skal ta godt vare på og utnytte godt. Og vi hadde mye diskusjoner med energiselskapene som også sa det at vi skal elektrifisere industrien, transportsektoren, kanskje også til eksport, så det med å ta vare på elektrisiteten, det viktig, og hvis bygg da kan være egenprodusenter av energi, så vil det avlaste nettet. Vi kan dele med andre, så sant vi også tenker på dette med effektutjevning, så ikke alle byggene skal ha den energien samme dagen, for da blir det ikke så mye avlastning. Byggene fleksible. Det ser vi I enda større grad. De må kunne møte ulike behov uten å måtte rives og bygge opp igjen, fordi at man plutselig har et annet behov for den bygget enn det var tiltenkt fra starten. Og skal vi leve tett, så også dette med arealeffektivitet viktig. Får vi til sirkulær økonomi, så det selvfølgelig viktig at vi gjenbruker alle materialressurser, så denne kast og bruk- og kastmentaliteten, den har vi ikke lenger. Og det går blant annet på at vi setter sammen byggene på en måte som gjør at man kan dekomponere og bruke bygningsdelene enten som de eller resirkulert andre steder igjen. Det skal vi høres mer om I dag. Thomas Rau kommer til å presentere noen eksempler på det. Og til slutt, bygningsmaterialene våre selvfølgelig da klimaneutrale, utslippsfrie, ikke bare tre som et viktig klimamateriale, men vi ser også at andre produsenter har tatt tak I det, så vi får nullutslippsbetong og kan velge blant et stort spekter der, og de selvfølgelig uten miljøgifter. Disse punktene har dannet grunnlaget og inspirasjon for de bolkene som vi skal gå gjennom, og som det ble sagt innledningsvis, dette var vår visjon for 2050, men faktisk så blir dette her realisert allerede I dag av noen få her og der. Men det ikke først og fremst ny teknologi som mangler. Det handler mye, min påstand, om at man nysgjerrig og man har lyst til å teste og prøve ut noe nytt. Hva da største gap mellom måten vi bygger på I dag og denne visjonen? Jo, bebyggelsesmønstret vårt fortsatt spredt. Så selv om vi her fikk høre at Bærum jobber med lokalisering nær kollektivknutepunkt, det ser vi mange steder, men der det fortsatt en jobb å gjøre. Vi fortsatt ikke flinke nok til å utnytte arealene våre. Kantiner som står tomme størstedelen av dagen og så videre også noe vi må ta tak I. Det lovkrav om å stille krav til materialer, men allikevel så det ikke alltid vi husker på å unngå miljøgifter og velge klimavennlige materialer. Vi har fortsatt, som jeg nevnte, en bruk- og kast-tankegang. Og særlig når det gjelder energibruk I eksisterende bygg, så det et stort potensial. Nybygg begynner å bli veldig bra, men vi har fortsatt en stor bygningsmasse som også kommer til å stå der fremover, så vi nødt til å ta tak I. Så vi ser at det veldig mye som kan gjøres allerede nå, og derfor så satte vi opp to tipunktslister I dette veikartet vårt. Vi satte opp 10 punkt for myndigheter, og vi satte opp 10 punkt for byggherrer. Når det gjelder myndighetene, så det mange ting de kan gjøre, og Lisbeth trakk her fram gulroten, og det legger vi også vekt på. Hvis vi gjør sånn som for elbilene for bygg, så vil vi kunne få noen insentiver som vil akselerere utviklingen. For eksempel avgiftslette og forrang I køen vil kunne pushe på, så enda flere byggherrer følger opp. Så det også noe på lovverket med pisken, som må til for å få alle sammen med seg. Så det disse 10 strakstiltak for byggeiere, som dere kanskje har lest mye om I media. Det som kjennetegner disse punktene, det at man etterspørrer. Og det et viktig stikkord, for byggeier har et stort ansvar som innkjøper, og kan bruke sin bestillingsmakt til å etterspørre løsninger. Og det punkt 6 har jeg lyst til å trekke fram spesielt, fordi at byggeier nødt til å etterspørre nye typer løsninger, etterspørre innovasjon. For hvis vi fortsetter å bygge og velge de løsningene som gjort før, ja, men så får vi ikke endring, og så når vi ikke målene. Og det som litt gøy når vi satte opp denne listen, så det første gang vi presenterte den for Storebrand Eiendom, så sa ledelsen der at yes, vi med, hvor skal vi signere? Og så signerte de på at I løpet av et år så vil de implementere alle disse 10 tiltakene I alle sine planer og rutiner.
Og så dagen efter så sa Avantor at vi også med, hadde et ekstraordinært styremøte og skyndte sig og signert. Og etter hvert nå så det 19 byggeiere som står på den lista, og det blir stadig flere. Og disse her har altså alle sammen forpliktet sig til å innføre dette i løpet av et år. Og for de av dere som arkitekter, rådgivere, entreprenører, byggevareprodusenter, så betyr jo det at dere kommer til å få etterspørsel etter fossilfri byggeplass, miljøvennlige materialer, tenke fleksibilitet, dekomponerbarhet og så videre allerede nå. Og dette her bildet av de som har lederne for de som har signert. Og jeg tok med det fordi at jeg tror at dette handler veldig mye om mennesker. Det handler om at mennesker sier ja, jeg med. Jeg tør å prøve noe nytt og noe annerledes fordi jeg føler at det riktig. Og selvfølgelig også fordi dette her lønner seg på sikt. Sintef Byggforsk, som dere ser Hanne Rønneberg, var også med og sa hvor skal vi signere? Og vi sa det at ja, dette her jo noe signaturbrev for byggeiere, så vi laget et signaturbrev for organisasjoner også. Så etter hvert så det liksom mange som har blitt med på denne bølgen, og jeg tror at det et uttrykk for at disse menneskene de har lyst til å utgjøre en forskjell og faktisk ta et ansvar. Og det jo særlig viktig at lederne går foran og tydelige på at det dette som viktig. Og de som står her, jeg tror de mer enige i denne presidentens utsagn om hva som viktig på kort og lang tid når det gjelder risiko enn en viss annen president. Så ta med det videre, og så håper jeg at dere får mye nytte av dagen, får inspirasjon og koser dere. Ha en fin dag. Takk.